Hei og hjertelig velkommen til en ny dag her fra Oasestevnet I Kongstenhallen I Fredrikstad. Vi har en ny dag med helt blanke ark, og vi skal ha to fantastiske møter I dag også. Nå klokka 10 så skal vi ha møte med Josef Akinele, og hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Det du som skal tale Guds ord I dag. Ja, ja, gjennom hans nåde. Det vel kanskje ikke så mange av Kanal 10-seerne som kjenner deg, men fortell litt om deg selv, Josef. Ja, jeg opprinnelig kommer fra Nigeria, og fra en liten by, bare 6 millioner mennesker. Og vi pleide å si den, bare for den første gang vi kom, det var en mann som spurte meg og sa til meg, Josef, Norge stort land. Du får, det skal være fantastisk for dere. Så sa jeg, ok, hvor kommer du fra? Så sa jeg, jeg kommer fra en liten land som bare 6 milliarder. Så jeg pleide å bruke det bare. Ja, men min foreldre begge var kristen når jeg var født, men I en statskirke. Egentlig jeg ble født på søndags, I gudstjenesten på søndag. Derfor en av mitt navnet Sunday. Flott. Ja. Så, og så kom du og kona di til Norge. Ja. Og her har dere en internasjonal menighet. Fortell litt om den, Josef. Ja, nå har vi... den heter Tønsberg International Kirke. Internasjonale kirke. Og neste måned skal det være den... Vi skal feire den femte år. Vi begynte. Og det har vært så utrolig interessant å se hva Gud har gjort. Inntil nå, vi har aldri hatt en... vi har ingen skilt. Vi har ikke vært på Kanal 10 og annonsere menigheten. Men vi har over 20 nationaliteter nå. 20 nationaliteter. Ja. Hvor mange har dere I menigheten? Vi har 97 innskrevet medlemmer, og vi har 130 totalt, de som tilhører som med. Og der du og kona di pastorpar, og der leder du også lovsangen. Ja, kona mi og jeg pastorpar der, men jeg har en lovsangsleder, vi har en lovsangsteam. Men fordi jeg elsker å prise Gud, det min første på en måte kjærlighet. Og tilbe han, og det min møte, og elsker han. Så uansett, for eksempel I dag, jeg har en lovsangsteam, men jeg skal være med også. Jeg vil ikke la dem gå uten meg. Så for det min møte, og se, Harry, jeg elsker deg. Egentlig vi fem I lederskap I menigheten. Vi glad. Og selvfølgelig jeg også reiser en del. Og kona mi preker hjemme, og jeg også har en pastor David, min lillebror, egentlig Gud sendte til meg her for å være her, og det så stark. Og så har vi Zawadi og Ida, som I lederskap til. Fantastisk. Du, hva har Gud lagt på hjertet ditt at du skal tale I dag, Josef? Ja, den litt interessant, for fra min opplevelse, når vi skrev et budskap som du tenker du skal tale, selvfølgelig, vi vært I børn og be, og jeg har en tanke, men jeg synes det skal være angående hvordan kan Helion påvirke vårt personlige liv, oavsett hvilken kultur vi finner oss selv, at den som vi bare, vi kan bruke oavsett hvor vi for vi forskjell, men Helion sammen. Det veldig fint. Og hvordan kanskje vi skal kunne være I stand til å bruke den hellige ånd I dagliglivet? Ikke bare når vi på møte, Josef, men når vi kommer hjem. Ja. For hellige ånd med oss hver dag, hver minut, hver sekunder. Og han som jeg pleide å si, han min beste venn. For han bor I meg, han I meg hver dag. Han kan lede oss hjemme. Det bor ikke bare at når vi på møte, vi kan... Vi reiser med han forteller, for eksempel, hvis du skal gå besøke noen, og den personen ikke der, han kan fortelle deg at han, hvor du skal, det ingen der. Og han leder hver dag. Jeg bare ber at alle kan lære og la han lede oss I vår hverdagen, for helgen der, til stede. Tusen hjertelig takk, Josef. Gleder meg til å høre du skal tale Guds ord, og ikke minst lovsangen dere skal komme med,
Så jeg vil at seerne der ute skal være virkelig forventningsfulle til hva de får I dag. Så Gud velsigne deg, Josef. Takk for dere vil ha oss. Amen. Ja, det var Josef Akinele det. Og jeg tror også vi skal ta en liten prat med kona til Josef, med Esther. Esther, vil du komme hit til meg? Hei og velkommen! Takk. Tusen takk. Ja. Hvordan synes du det å være her på Oase? Det har vært kjempekoselig, med Guds nærvær. Kjempefint. Og I dag så det mannen din som skal tale Guds ord. Har du fått et lite innblikk I hva han skal tale om? Ja, også nei. Både ja og nei. Men du med I lovsangen, Esther. Ja. Fortell hva lovsang betyr for deg. Det en måte som vi lever. Det ikke bare de sang vi synger. Det en leve, og leve nærmere med Gud. Kom enda nærmere meg, Esther, så ser seerne enda bedre. Hvor mange år har du og Josef vært her I Norge nå? 10 år nå. Og dere kom hit begge kristne. Fortell litt om det. Fortell hvordan det gikk. Det har vært kjempefint, men det er ufordring, men det har vært kjempefint. Gjellig. Har dere blitt tatt godt imot her I Norge? Ja, selvfølgelig. Og nå har dere en menighet med 20 nasjonaliteter. Kan du nevne noen nasjonaliteter dere har, Esther? Vi har Korea, vi har Filippin, vi har Kenya, Kongo, Nigeria, Zambia, Tanzania, vi har Thailand. Ja, det høres helt fantastisk ut. Og det dere har felles, det Jesus Kristus. Forstår dere hverandre alle sammen? Ja, det kan være litt ufordring, men hva vi har tenkt på at vi kan ikke bygge på African culture, eller norske, eller filippin. Vi bygger på Guds culture. Da kan vi leve sammen. Ja, det veldig viktig det du sier, Esther. Har dere mange barn I menigheten? Jo, jo. Vi har nesten 20-30. Hvis det sitter mennesker der ute nå, som bor rundt omkring I Tønsberg, som ønsker en internasjonal menighet, hva vil du si til de, Esther? Vi har en sted, Tønsberg internasjonal menighet. Det en familie. Menighet. Det ikke bare menighet du kommer og går. Det en familie. Skikkelig. Vi står sammen. Vi ber for hverandre. Det omsorg for hverandre. Det en stor familie I Guds rike. Så du hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen til alle de som bor rundt I Tønsberg. Og kanskje lengre fra oss. Vi har jo bil I dag, Esther. Det går så fort å kjøre. Jo, jo. Vet du hva? Vi ønsker deg som ønsker å ha en menighet nær Tønsberg. Hjertelig velkommen til denne menigheten. Tusen takk for at du og mannen din kom innom, og så ønsker jeg dere Guds velsignelse og lykke til I dag. Takk. Tusen takk. Tusen takk, Esther. Det var Esther det, Akinele. Og det jo flott da, at det finnes sånne internasjonale menigheter. 20 nasjonaliteter, mange barn. Vet du hva? Vi må bare velsigne. Og det, selv om de ikke forstod hverandre, alle de forskjellige, så forstod de Jesus Kristus, og det er det viktigste. Ja, I dag det som sagt en ny dag, og det mye som foregår rundt her på Oaseplassen også. Vi har et klipp liggende med Svein Høysæter, som vi har lyst til å vise deg. Så vi setter på det nå, og så vi tilbake etterpå. Og så går vi oppover veien her, og så treffer vi på Svein. Hva for noe mer enn Svein var det? Svein Høysæter var det. Og det var du som talte Guds ord I dag? Det var det. Sammen med Kristina. Sammen med Kristina. Og nå skal du ned til lunsj, eller? Nå skal jeg ha med litt mat. Ja. Det er veldig viktig. Det veldig viktig. Hva syns du om antallet på møtet I dag? Var det ikke overraskende så mange? Jo, og jeg syns det veldig kjekt at det så mange som er på Oase, og som også på et formiddagsmøte. Ja,
Fordi at grunnen til jeg stiller det spørsmålet, det for i fjor på formiddagsmøtene, så var det ikke så mange som i år. Og både i går og i dag så har det vært så mange, og det må jo glede dere som skal tale Guds ord. Ja, det er jo det. Jeg kan skjønne det. Jo flere, jo bedre. Så selv om når man står på scenen, så ligger det litt sånn i mørket, sånn det ser ikke alltid alle, men det er jo bare vet at de er der, så det er fint. Hvor mange ganger har du vært på Åse? Nei, det greier jeg ikke. Jeg har vært der veldig, veldig mye. Veldig mange år. Var det ikke i fjor, men jeg har en god historie både med meg selv og familien min. Ja. Hva synes du er spesielt med Åse? Jeg tenker at noe av det som er viktig med Åse er at de holder frem nødvendigheten av å leve et naturlig overnaturlig liv. Og at ikke vi glemmer det, og kan knytte det til hverdagen. Så for meg tenker jeg det er noe av det viktigste som budskapsmessig, og så er det også noe at det, som jeg snakket litt om på møtet i dag, at vi kobler generasjonene her, at vi evner å velsigne hverandre, og spiller hverandre gode, som vi snakket om. Ja. Tusen hjertelig takk for vi fikk prate med deg. Nå skal du få gå til lunsj. God lunsj, og fortsatt god Åse. Ja, takk skal du ha. Ha det. Det var Svein Høysæter det, og vi har jo hatt en liten prat med han her ved bordet også, så du har hatt mulighet til å bli godt kjent med han. En mann som er veldig opptatt av å bygge relasjoner, heie på de som er yngre, få de fram, løfte de fram. Veldig viktig arbeidsoppgave. Ja, vi sender fra morgenmøtet nå 10:00 med Josef Akinele som skal tale, men i kveld har vi også et møte, og da er det Leif Hetland som taler Guds ord. Det er jo lørdag kveld, og i går kveld når Roy Goodwin talte, så opplevde vi det at hallen ble fullstendig full. Og de her grønne, de med grønne t-skjorter, vi på taket som de heter, de satte ut ekstra stoler, og vi pratet også med Asbjørn Simones, og hvor de lover oss å ta ekstra tiltak for at alle skal få lov å få plass, så langt det er mulig selvfølgelig. Men ønsker du å komme og høre på Leif Hetland i kveld, så vær ute i god tid for å sikre deg et sete. Det er min oppfordring. Vi har flere klipp liggende, og vi sender herfra bordet så lenge det ikke er noe viktig informasjon for deg som er TV-titter. Så vi skal se på et klipp til som er fra Buen ungdomsskole, og så er vi tilbake etter det. Da står vi her ved Buen barne- og ungdomsskole. Barne- og ungdomsskole, ja. Lærling, liv, lek og latter står det på en plakat her, og vi står med en dame som er her på standen. Hva heter du? Lise Kristianslund. Du, hva er dette her for noe? Fortell. Ja, vi er en barne- og ungdomsskole i Rygge, så da står vi her og forteller om det, og ønsker at mange skal vite om et tilbud her. Og den er kristen, selvfølgelig. Kristen skole, Er det interessant for folk å få barna sine på en kristen skole? Jeg tror veldig mange synes det er et supert tilbud. Jeg ser jo det at vi trenger å høre om Gud. Vi er jo på skolen så mange timer i uka. Så å kunne være på en kristen skole da, det er veldig fint. Det er ikke bare kristne som søker ungene sine inn på kristne skoler? Nei, de ser at det er veldig mange andre også, som liker at det er litt mindre miljø, flere lærere. Man får jo også gratis lunsj og frokost, og så er mange andre fordeler også. Så nå har du sjansen, vet du, til å reklamere veldig for skolen din og kristne skoler i det hele tatt. Ja, så det er i hvert fall fint at folk kan få vite om det. Tusen takk for at du står her på standen, men du har med deg, eller er det en annen jente eller dame som står her også, og hvem er du? Synnøve, ja. Og du er? Jeg er praktisk medarbeider på selve stevnet, og hjelper til med det meste, egentlig. Ja, for vi har sett deg ned ved mattelt og litt rundt forbi, og ja, fortell hvordan dagene dine er. Det er veldig travle. Jeg er med og skanner de som skal inn og ha mat, blant annet. Jeg har vært på kjøkkenet, jeg er rigget til camping, og jeg tar bilder under møtene og konserter. Kjempefint.
Takk for at dere gjør så flott en jobb, begge to. Det var koselig. Ja. Og Gud velsigne dere og fortsatt god oase. Ja, der var vi tilbake. Det var Buen ungdomsskole det, og det jo så mange forskjellige stands og alt mulig som... Ja, som reklamerer og vil gjerne fortelle de som kommer her på Oase hva de står for og hvor viktige de mange måter å tjene Gud på, men her nå fra bordet så det ikke så veldig mye som skjer, men jeg fant en dame, vet du, som har vært på Oase og på Oase. Kom inn! Kom inn! Du heter Karin Sofie Rødahl. Der du på TV, vet du. Karin Sofie! Ja. Hvorfor du på Oase? Fordi at jeg ser på Oase som et redskap I Guds rike, og som en spydspiss inn I den norske kirke. Har du vært på Oase mange år? Ja, jeg har vært flere år på Oase. Har du vært på flere møter dette Oase? Ja, jeg var jo på kveldsmøte nå I går, og jeg lyttet jo også til Leif Hetland på torsdags, var det torsdag, ja. Mener jeg. Dagene går fort her på Oase, ja. men hva synes du spesielt med dette årets Oase? Vi har jo opplevd det at vi må, eller de på taket må sette ut ekstra stoler, og vi har sett hvor fullt det har vært på kveldsmøtene blant annet. Hva synes du spesielt med årets Oase? Altså det som jeg ser at I Oase får man stadig en dypere og mer åpen innsikt I at den åndelige verden nær oss. Vi ikke bare sjel og kropp, men ånd, og det jo noe som blir sagt. Men de realitetene som ligger bak der, begynner man I stadig større grad å få en innsikt I. Og vi lever jo I en tid hvor folk mer og mer nysgjerrig, også på den åndelige verden. Og her har Oase, opplever jeg, også fått en dypere innsikt enn de har hatt før. Så kom enda litt nærmere meg sånn at seerne ser deg godt. Jeg tenkte på Annie Skau hadde jo en veldig, veldig aktuell tale. Fikk du med deg den? Jeg fikk ikke med den offisielle talen, men I og med at jeg får være medarbeider, så talte hun til oss. Innsiktsfull. Ja, hun treffer spiker på hodet, mener jeg. Ja, også viktigheten av det å kjenne Guds ord, Bibelen. Absolutt. Absolutt. Har vi kristne dette litt av lasset der, tror du? Med å lese Bibelen og bruke tid I Bibelen. Vi har kanskje kommet inn I mer bønn, men glemmer litt ordet. Ja, der tror jeg du helt rett. Jeg tror at hvis man glemmer å lese Bibelen, da mister man selve grunnlaget. Altså det klart at grunnlaget jo det Herren har gjort for oss, det Jesus har gjort, og det vet de fleste som søker hit til Oase I alle fall. Men hvis vi selv, og når vi selv begynner å ta til oss av Guds ord, og forstå, men så sier jo også Jesus at vi forstår ikke hvis vi ikke født av ham. Og her det jo også dette som jeg opplever, jeg tror det Oase en spiss inn I bevissthet hos mennesker om at det gjelder å bli født av Gud. Fantastisk det du sier. Jeg sier hjertelig takk for at du var så sporty også, og bare kommer inn på standen vår til kanal 10. Vi ønsker jo å formidle dette møtet ut til mennesker som kanskje synes det vanskelig å gå på et møte, synes kanskje det eller av andre grunner ikke kommer på et møte. Så tusen takk for at du kom inn og delte noen av dine tanker og synspunkter. Bare hyggelig. Tusen takk. Ja, Karin Sofie Rødahl var det, og ja, jeg har ikke så mye å si. Jeg synes det var veldig flott det hun delte med oss. Jeg har bare lyst til å sette på et nytt klipp. For vi, jeg og mannen min Harald, vi var innom den grønne legen her om dagen. Og han selger jo produkter fra Dødehavet. Og vi spurte vi om det var mye salg, og han kunne fortelle det at folk kom igjen og igjen. De bestilte og kjøpte på nettet, og ikke bare det, men de brukte aviser og alt mulig for å komme I kontakt med han, så salget gikk bedre enn noen gang. Se på dette innslaget her, og så vi snart tilbake. Ja, her står vi hos den grønne legen, og han har altså produkter fra Israel.
Ja, det vel ikke den ting du ikke kan få her. Det terapeutisk gelé og gelé hvis du har vondt noen plass og muskler og slappene. De har superes tilbud, står det. Her har de både for menn og kvinner og Israels flagg, det står midt i. Fantastisk å se. Såper, alt mulig, alt en kvinne kan ønske seg, og kanskje en mann også. Her har vi body lotion. Her body lotion med body lotion and massage, står det. Kjempefint. Vi skal se om vi kan få en prat med han også. Men hvem trenger ikke terapeutisk gelé? Hvem trenger ikke det? Så her det altså den grønne legen holder til, og ettersom vi har sett så det faktisk folk her hele tiden som ønsker å kjøpe produkter fra Israel. Så det kjempefint. Nå har vi filmet alle dine produkter, du som den grønne legen. Ikke det deg? Men du har jo et annet navn. Ja, jeg heter Jan Trygve, og så Alf Seike. Det mitt egentlige navn, og grønne legen et registrert varemerke. Vi heller ikke leger på noen måte, men det går på aloe vera jusen som vårt hovedprodukt. Hvorfor er disse produktene så gode? Ja, det kvalitet fra A til Å, det legger jo firma vinn på, og det viser seg at det er ikke noen tulleprodukter. Vi har jo hatt det nå i årevis, og folk kommer igjen og igjen og igjen og igjen og kjøper, og det er jo det som gir kvaliteten når folk kommer tilbake og vil ha produktene. Jeg ser at det folk borte hos deg, så fort du har det stand din åpen, så det folk borte hos deg. Det må jo være moro at du har så gode produkter at de kommer igjen. Ja, det veldig kjekt. Det fantastisk kjekt. Det masse flotte kunder. Og du vet, hva sier jeg? Jeg jo omgitt av vakre mennesker over det hele, helt rundt. Hvor jeg ser, så det bare vakre mennesker. Nå det ikke alle som har mulighet til å komme på en stand eller konferanse og kjøpe disse produktene. Men de kan få kjøpt allikevel, kan de ikke det? Vi har to sånne netthandler, og så har vi kataloger. Vi har lagt ut i Norge i dag, vi har lagt ut i dagen og forskjellig. Og så når de tar telefonen til oss, så får de betjent, og også andre som selger våre produkter i forskjellige butikker. Ikke så mange enda. Nå rauser jeg ned her. Og det er bare ekstra kjekt. Det er bare ekstra kjekt. Ja. Tusen takk for praten, og så må du ha lykke til med salget videre. Og godt oase. I like måte. Veldig hyggelig å se dere. Ja. Takk, takk. Ja, det var vel litt god reklame for den grønne legen, vel. Det synes i hvert fall vi. Nå det straks klart fra scenen. Det Josef Akinele som skal introduseres, og han skal ha en enkel sang. Og vi skal også høre med Johan Edvard Grimstad, som deler visjon for dagen. Kollekttalen skal du også få med, men når det kollekt... kollektpreken skal du få med, men når det kollekt, så kommer vi tilbake og deler litt her fra bordet. Så vær så god. Han opprinnelig fra Nigeria. Han har reist mye rundt, vært i veldig mange land. Han fikk et kall sammen med konen sin til å komme til Europa, og siden til Norge. De har også startet opp en internasjonal menighet i Tønsberg. Så den har jeg fått vært med og vært på besøk for flere ganger, og det er så flott. Jeg så begeistret når jeg der. Det en kar som har vært masse med oss i India, og vi har fått sett Josef når han er i funksjon og i tjeneste. Han har en gave til å sette folk i frihet, sette folk i brann inn i den tjenesten som det kaller den enkelte har over livene sine. Så vi er bare så takknemlige, Josef, for at du med alle dine er med oss her på Oase. Så gi Josef og folkene hans en god applaus. Nasjonal her, egentlig, som står opp i team for forskjellige land, ti. Kanskje jeg tar også litt etterpå. Men vi skal ta en sang som heter Jehovah, you are the most high. Og vi har det også på norsk. Du den høyeste.
Så når tiden inne, vi vil be alle, og kanskje hvis du føler deg fri, å stå opp og bevege litt og danse. For, ja, amen. Jehovah, you are the Most High. Hallelujah. Tusen takk for de rytmene. Nydelig. Kjære dere, Oase har jo et primært kall med en fornyelse og den hellige ånd. Samtidig har Oase i mange år, nesten hele sin levetid, hatt som kall å bringe enhet til Guds menighet og Guds rike, Jesu legeme i Norge. Og det faktisk i ferd med å skje i forhold til kirkesamfunnet. Her vi
ganske mange lutheranere fortsatt, heldigvis. Men nå vi pinsevenner her. Vi misjonskirkefolk. Vi en eller annen katolikk, tror jeg også. Baptister og flere av norske kristne organisasjonene. Og jeg tror lederen vår til og med har en bakgrunn fra misjonssambandet, så det ikke så gærent. Dette en vesentlig del av vårt kall til Norge i dag. Og så jo da spørsmålet, i dag så 25% av befolkningen i Oslo av annen etnisk opprinnelse tradisjonelt norsk. Og det cirka litt underkant av 20 på hele landet. Og faktisk det da slik at ikke alle disse muslimer. Men mange av dem våre trosbrødre i Kristus og tror på Jesus Kristus. Og samles til menighet. Og på en vanlig søndag i Oslo i dag, så samles det like mange av annen etnisk opprinnelse til menighet, til gudstjeneste, til å ære Gud, som av tradisjonell norsk etnisk opprinnelse. Det fantastisk. Hva da å skape enhet og bidra til enhet i Guds legeme i dag i Norge? Mange av disse har levd et liv hvor de mye mer avhengig av Gud enn det vi Mange av disse har erfaringer av Gud som mye både sterkere og mer og reelle enn det vi har. Mange av disse har en tro som jeg veldig gjerne skal ha litt av og få bli smittet av. Mange av disse tør mer i Jesu navn enn det jeg tør. Jeg ønsker at vi skal lære litt av dem. Jeg ønsker, jeg ber om, at det å samle Guds legeme og Guds enhet i Norge i dag, det omfatter alle de som nordmenn, også våre nye landsmenn. Ja, så vet jeg at mange av oss faktisk foregangsmennesker i å inkludere. Vi det. Det mange som kjempeflinke til det. Og samtidig så det mange av de som tenker at vi må faktisk kunne, finner seg ikke helt rett i norsk tradisjon, setting, et eller annet sånt. Og tenker at vi skal ha litt i vår egen menighet, og det tror jeg vi skal gi mulighet for. Absolutt, så det ikke det. Men jeg synes også at vi skal prøve å legge til rette for nettopp det vi gjør her, og ha enhet. Og ha ikke enhet bare organisatorisk, men ha enhet hjerte til hjerte, ånd til ånd, tro til tro, menneske til menneske. For det, da blir vi sterke. Da blir det sånn, se hvor de elsker hverandre. Da blir det sånn at vi faktisk kan, de vil lære oss, og vi vil lære av dem, men etter hvert så blir det ikke vi og de. Det blir oss. Det blir oss. Og vi Guds legeme sammen, dere. Vi Jesu legeme i Norge i dag. Og kjære venner, hvor sterke vi kan være med alt det flotte som kommer inn til dette landet her. Så jeg håper at vi kan være med og starte noe i dag, litt i år, kanskje mer etter hvert, der vi klarer å gjøre Oase til en arena, i hvert fall en dag, der vi klarer å samle og gjøre det mulig for våre nye landsmenn å treffe oss, og at vi blir et vi. Og at de også treffer hverandre, og at vi får bygget menneskelig, åndelig og hjerte-til-hjerte-kontakt enhet i landet i dag. Derfor denne dagen, derfor denne muligheten, og klokka 3 der så skal vi prøve å samle noe av oss til et nettverksmøte, alle som første og andre generasjons innvandrere, og andre velkommen i det teltet der borte, som kalles Junior Oase eller B-teltet. Og så håper jeg at vi virkelig kan begynne noe som kan gjøre vårt legeme, Jesu legeme, sterkere i Norge i dag. Velkommen til dere. Vi ønsker å favne, og vi ønsker å lære, og vi ønsker å velsigne, og jeg vet at dere en velsignelse for oss. Og tusen takk for at dere kommer, og så vil jeg veldig gjerne at dere skal gi oss mer av det dere kan, og vet og har av Gud. Takk. Amen. Jeg får lov til å stå i dette til daglig, der hvor jeg prest, og hvor vi har 3 migrantmenigheter rundt oss, og vi får lov til å stå sammen og be sammen som ledere og prester og pastorer, og får lov til å stå skulder ved skulder for Guds rike. Det noen her som har blitt velsignet i løpet av disse dagene på Oase? Fantastisk. Flott å se alle hendene.
Vi blir velsignet fordi at vi skal gi velsignelsen videre. Og en av måtene vi gir velsignelsen videre på, det ved kontakten med våre trosøsken, som vi har snakket om akkurat nå, men også andre steder i verden. Oase, vi får lov til å stå i en veldig spennende og rik sammenheng i forhold til India. Og jeg har fått lov til å være med det i over 20 år, og vært på en 15-20 turer ut der, og flere andre oaselederskapet og andre oasemedarbeidere også vært med på det. Det en åpen dør i India for tida. Fordi at vi har et lederskap i de lutherske kirker som ønsker den fornyelsen som Oase representerer, og som inviterer oss inn. Og vi har hatt tre store stevner der ute, og vi har hatt mange, mange seminarer hvor vi har fått lov til å undervise og være sammen med ledere, biskoper, prester, ungdomsledere, bønneledere, kvinneledere og så videre, og fått lov til å være med på å undervise hverandre og bli oppbygd og inspirert i den hellige ånden. Så det har vært en rik tid, men som det står i skriften, det en åpen dør, men også mange motstandere, og det mye motstand i India for tida. Fordi at myndighetene begynner å legge store restriksjoner, de vedtar lover som forbyr omvendelse, og de gir rom for mobber som forfølger de kristne. Og det skjer en tiltagende forfølgelse av de kristne. Bare det siste halve året har vært urovekkende økning av det. Derfor så det akkurat nå en åpning som vi må benytte. Og så det ikke bare sånn at vi drar til de, men de kommer også her. Og vi har med oss blant annet tre gode venner fra India. Det kirkesekretær Ismail Murmu, og det Gladstone og Priya Kumar som her. Og dere har sikkert sett de, akkurat nå de oppe og ser på Hans Nilsen Haugested og på en måte får høre historien om han og den inspirasjon det gir. Men de her, og vi har hatt besøk fra India omtrent hvert eneste år på Oase. Og vi står i en gjensidighet der de inspirerer oss og styrker oss, og vi får lov til å inspirere og styrke dem. Så vær med og be for dette. Og så gir vi tiende av alt det som kommer inn på Oase, også til dette arbeidet. Og da vi over på det som har med kollekten å gjøre. For vi trenger å gi så det virkelig monner, for at vi kan være med videre i denne tjenesten der ute og her hjemme. Jeg leste i avisen at på et eneste møte på generalforsamlingen til misjonssambandet kom det inn 1,9 millioner. Det helt fantastisk. Jeg så imponert. Men vi som oasefolk bør ikke være noe dårligere. Og jeg sier ikke at vi nødvendigvis her og nå skal gi 1,9 millioner, men vi fortsatt en halv million unna og nå det vi trenger som et minimum for å fortsette virksomheten inn i det året som kommer. Det gitt litt over 600 000 i løpet av disse dagene hittil. Vi må gi så det monner. Der kommer grafen. Vi trenger virkelig at dere med på å bidra. Mange av oss som her, vi har hørt om eller hørt Einar Lundby. Denne legen som ble omvendt omtrent som 40-åring, og som betydde så mye, nettopp fordi han var så ledet av Gud, og hans vitnesbyrd, det så mange som har hørt. Og han har sagt dette: når man oppdager velsignelsen ved å gi, kan man bli fristet til å spekulere i velsignelse. Jeg synes det godt sagt. Spekulere i velsignelser. Spekulere litt. Det gir så stor avkastning å gi til Guds rike. Så vær med og gi til Guds rike nå. Og det mer enn nok av penger. Problemet bare at de ligger i dine lommer. Så ta opp mobilen, ta opp lommeboka, gå med kortet og vær med på å gi til Guds rikes arbeid akkurat nå. Vi tar opp kollekten nå. Ja, da det kollekt i salen, og jeg vil minne deg på at du, om du ønsker oss å gi til Oasebevegelsen, så kan du sende en sms til Oase, beløpet ditt 2480, og vips
til 2764. Det kommer også opp på skjermen. Og nå, dere, så får jeg besøk. Kom inn, Eivind. Kom inn. Så hyggelig, du får stå tett. Takk for sist. Eivind Arnevåg. Det er meg. Ny leder i Oase. Kanal 10-seerne har jo fått sett deg litt fra scenen og litt forskjellig. Og hvordan opplever du Oase i år? Nei, som mange andre har sagt, altså, nå er Oase der de skal være. Det har jo vært kontroverser og diskusjoner, men det er så mange som har blitt velsignet. Og når Guds ånd er her, skaper det frihet. Og hvor flere av oss som kan oppleve friheten til å ta imot det som er for meg, prøve å være mer åpen for at den hellige ånd kan fylle livet mitt, så merker vi en atmosfære som er i går kveld var helt fantastisk å få lov til å være med på det. Det var vanskelig nesten å få avsluttet. Ja, det var det. Og det er at vi bruker noen dager, i hvert fall vi nordmenn også, til å, som jeg sa, jeg må høre ofte et budskap flere ganger, kanskje for å ta det inn. Og det som skjedde med Roy Godwin her i går, og det møtet, det er mange som har lagt grunn for det, men det var veldig spesielt å kjenne det nærvær, og se hvor mange som har blitt velsignet, men også på andre møter og andre steder. Vi går jo av møte, eller vi slokker kameraene når folk går frem til forbønnen, Eivind, ja. Av hensyn til hva som skjer og sånne ting. Men vi kan jo, jeg opplevde i hvert fall det at mennesker ble satt i frihet i går kveld. Amen. Ja, jeg kjenner når du sier det, at det ble det. Og det var en spesiell, jeg sa til Roy Godwin etterpå, en genial måte å gjøre det på. Jeg tror han ble veldig ledet av det, fordi det er veldig mange mennesker, det var nesten 3000 mennesker tror jeg i går, og veldig mange responderte på budskapet. Og så delte han i at de som virkelig kjenner at de har behov for fars hjerte, de gikk dit. De som kjente at de virkelig trenger å bli fylt av en hellig ånd, enten for første gang eller på nytt og på nytt. Midt på de som kjempet og var i kamper, og på en måte mer be ut med motstanderen og inn med Jesus, de skulle gå der. Så det ble en sånn tredeling som bare skjedde. Og jeg tenkte at fantastisk. Ja, så det her med å bli satt i frihet, det tror jeg er noe av det største ønsket til kristne. Altså ikke bare si det fysisk, men virkelig oppleve å bli satt i frihet. Så det Oase gjorde i går, det tror jeg er noe som får virkelig ringvirkninger, altså. Ja, jeg tror det, faktisk selv også. Og så på det seminaret Roy Godwin, da jeg søkte Gud, så var det akkurat som han sa til meg, this is the moment. Det er nå det skjer. Ofte tenker jeg at vi må be, og så skal det skje noen herlige ting fremover i livet, eller det skal skje en vekkelse. Altså, men this is the moment. Og det er noe med 2018 som det har vært løfter om, og at Godwin er her, og mange ting som til sammen bekrefter at det skjer nå, og det skjer med meg, og det skjer med mange, og det handler litt om å åpne for den hellige ånd, men også tørre å øve på å ta imot den hellige ånd, tørre å øve på å be for hverandre, for erbedelse, for alle ting, men ikke minst det å be for syke, som kirken på en måte har mistet litt mandatet. Det er veldig mange som ber for syke med healing og mange andre, men det er vi som har mandatet, det er Jesus som har gitt oss mandatet, vi som er troende, vi som er kristne. Så vi hadde en modellgudstjeneste her som den norske kirke alle på en måte kan ta til seg, prøve å få den frimodigheten da, som disiplene fikk når de fikk den hellige ånd. De var ikke så veldig frimodige før de fikk den hellige ånd, de heller. Men når de fikk den, så skjedde ting. Og det skal skje nå, tror vi, på en litt spesiell måte, hvor vi har fått veldig inspirasjon fra Roy Godwin og strømmer av nåde og kjærlighetens vei, de bøkene og den undervisningen han har hatt, og sammen med alle andre, ja, forkynner og lovsanger og det som har skjedd der det er bare å takke, kjenner jeg nå. Det også å ta tilbake eller bruke gaven den hellige ånd, det var en som var her som kalte den hellige ånd for sin beste venn, at vi tar tilbake, ja, finner ut hva kraften i den hellige ånd vil si og bruker den. Sånn at disse som fortsatt ikke har kommet dit da, de som driver med kanskje andre spirituelle ting, ja, de skal forstå at det er vi som har det rette, Eivind. Ja. Ja, vi tror på det som står i Bibelen, og vi går på de løftene Jesus har, og
det merker vi også når vi åpner oss for det som jeg har gjort denne uka, så skjer det utrolig flotte ting da. En siste ting som jeg nødt til å snakke med deg om. Første møte så pratet Roy Goodwin om gleden. Ja. Han ville at vi skulle bli fylt av glede. Ja. Det tror jeg du har fått, Eivind. Ja, jeg har fått det, og han sa til oss i lederskapet også at det simplicity, altså enkelhet. Jeg en enkel mann. Og joy. Og glede en av åndens frukter. Men glede kanskje ikke... Vi snakker om åndens frukter så ofte mye kjærlighet, fred og de tingene som vi kanskje har blitt vant til å forkynne om. Men gleden, den kan jo ikke jeg skape selv. Jeg bare avhengig av at den kan jeg ta imot, da. Så enkelhet og glede en bra kombo. Tusen takk for at du kom bort. Jeg ønsker deg fortsatt godt oase. Lykke til som daglig leder. Det har vært en fornøyelse å jobbe sammen med deg, og jeg håper vi får jobbe mye sammen. Det håper jeg også. Ja, takk. Takk skal du ha. Det var Eivind Arnevåg det, og nå ser jeg at Josef Akinele og Hanses team har gjort seg klar på scenen. Du skal få være med i lovsangen. Ha et riktig godt møte, og så ses vi igjen i kveld klokka 19, da Leif Hetland skal tale Guds ord. Muleha, også fra Kongo. Godfrey han dobbelt. Han Tanzania og Burundi. Da har vi Joel Timi Akinyele fra Nigeria. Han min son. Da har vi Johanna Klevmo Norsk. Og den kjekkeste dame her, Esther Akinyele Konamin fra Nigeria. Og Miriam, halleluja, fra Norge. Og svenske, hun har dobbelt. Ja, det er sant. Og det Priscilla, også fra Kongo. Og har vi Jennelin fra Philippines. Filippinerne. Da har vi en glede å også introdusere Aril, som også fra Norge. De hadde konsert hele til natten i går, og han var villig til å være med også til i dag. Kan vi bare, vi takker deg, vi takker her for deg. Amen. Så skal vi tilbe Herren sammen, og følge deg fri, og la Herren lede deg, la Helion lede deg, halleluja. Amen. Hvem som du? Ingen lik deg, Gud. Halleluja, Jesus. Ingen i himmelen. Ingen på jorden. Jeg elsker deg. Min Jesus, jeg elsker deg. Du den ene som står fast. Du min kippe, min frelse. Din nåde min vardag. Din trofasthet står fast. Din barmhjärtighet. Den omsluter mig. Din nåde din trofasthet står fast, din barmhjärtighet, den omsluter mig. Vem som du? Vem som du? Ingen lik dig, Gud. Ingen i himmelen. Ingen på jorden. Jag älskar dig.
Vi priser deg for din nåde, Jesus. Vi opphøyer ditt navn, Jesus. Vi takker deg for den du er. Jesus, name, name over all.
Vi ska prisa han lite också den morgon. Det är en sång som heter You are the reason why I lift my hands. Det är på grund av dig Jesus jag lyfter mina händer upp. Oavsett situationen som vi går igenom i livet. När vi tänker på Jesus, vad han har gjort för och vad han kan göra. Då må vi lära bara se här oavsett vad jag går igenom. Jag lyfter mina händer upp och säger tack och prisa dig. Så det också ska vi dansa lite. Det är också tillbe Gud med vår dans, med vår rop. Allt som vi har, allt som är i oss och prisa här, ni kan sant? Så you are the reason for angels. Det är inget problem. Alla här förstår angels. Amen. You are the reason.
Do love to my up so I can live. Hallelujah. Thank you, Jesus. Do lift in my up so I can live. Ikke kun eksistere. Existere.
fra uro bekymring og skam, fri for de døden at underlagt ham, fri fra uro bekymring og skam, fri for de døden at underlagt ham, fri, fri til å danse, fri til å le, fri til å juble, jeg kjenner hans fred. Fri til å danse, fri til å le, fri til å juble, jeg kjenner hans fred. Jeg lever, jeg lever. Kan du proklamere? Som du har for oss. Vi priser deg, Jesus. I Jesu navn. Og alle sa. Amen. Kan vi bare rope ut til Gud og takke ham for det? Ja, Anne Marit har fått et budskap som vi tenker vi vil ha frem her nå. Ja, det var første møte jeg kom på tirsdag kveld.
så såg jeg akkurat at Gud ville holde sine hender. Han held hendene sine beskyttende hyrdehender rundt oss som forsamling. En ofte, tenker ofte på når en kommer på et stevne, i alle fall jeg, at jeg har mange behov. Jeg har mye jeg ønsker Gud skal hjelpe meg med. Og jeg ønsker å få kjenne at han holder hendene sine rundt meg. Og det var akkurat som han ville fortelle at det ønsker han å gjøre for oss som forsamling. Han ønsker å helbrede og forsørge og gjøre noe med oss som ett Guds folk. Akkurat som han ønsker å gjøre noe med oss som enkeltmenneske. For det er mange, mange sår, mange brudd og mye sorg blant oss som helt Guds folk. Men at det er Gud som skal gjøre det. Han holder hendene sine rundt oss. Ja. Takk skal du ha, Anne-Marit. Og så skal vi få be for han som skal være tolk, og det er karen fra Asialink, Øystein Aasen og Josef Anke-Ele. Takk, Herre Jesus, for at du legger din hånd på Josef og på tolken. Og takker vi for at du har vist oss at du holder dine hender rundt oss som fellesskap. Og la det her i dag, med talen til Josef, bli et nytt trinn på enhet og fellesskapen ditt folk. I Oase-familien og i Guds familie i landet vårt Norge. Og så ber jeg om at du skal tale et rent og klart ord gjennom Josef og velsigne han og hele hans hus. Amen. Amen. Takk. Halleluja. Noen glad her? Oi. Vi står i en utrolig fantastisk tid. Vi lever i en tid som Gud beveger. En tid hvor Abraham ser fram, han så fram til. Men han så den ikke, han var ikke her. Han er ikke her, men vi er her. Alle de profetene, de... Yeah, you need no translator, brother. Just continue, that's better, huh? When the Holy Spirit comes, I speak better, I know. Ja, når den helgen kommer, så snakker jeg bedre nok. Det er veldig bra. Amazing. Oh, they are dying to hug you, Eli. There is no fear. Ingen frykt når du har Gud i deg. The Bible says, "Love, perfect love, casteth out all fear." Bibelen sier at kjærligheten driver ut all frykt. So it doesn't matter if I know you or you don't know me. Spiller ingen rolle om jeg kjenner dere eller dere kjenner meg. If God is in you and is in me. Når Gud I dere og Gud I meg. There is a connection. Så det kobling. And so that's what we're experiencing here. Og det det vi erfarer her. Maybe I look very burnt. Det kan være jeg ser veldig burnt. Brent ut. Yeah. I had too much. I sulamite too much. Ja. Jeg har sulamet litt for mye. It didn't matter how, or it doesn't matter how I look. Men det spiller bare ingen rolle hvordan vi ser ut. Or how you look. Eller hvordan du ser ut. It's what you carry. Det hva du bærer med deg. And that's what's binding us together. Og det det som binder oss sammen. Go ahead, give the Lord a hand for that. Så bare gi Herren en skikkelig klapp for det. I want to thank the Oase leadership for giving us this privilege, this opportunity to share. Jeg har bare lyst til å takke Oases lederskap for denne muligheten og privilegiet til å få lov å dele med dere I dag. We do not take it for granted. Vi tar ikke dette for gitt I det hele tatt. Thank you. Tusen takk. It shows the level of trust. Det viser det nivået av tillit. We will try our best to keep that trust. Og vi skal gjøre vårt beste for å virkelig levere på den tilliten. Amen. Amen. I've been praying and asking the Lord for what he wants me to say to us this morning. Jeg har bedt og søkt Herren for hva han vil jeg skal dele denne morgenen.
And I believe he's given me a word. Og jeg tror han har gitt meg et ord. For you and for me. Som til deg og som til meg også. Let us pray. La oss bare be. Father, we thank you for your faithfulness. Far, vi takker deg for din trofasthet. Without you, we are done for. For uten deg så vi ferdige. But your grace abides and abounds over us daily. Men din nåde, den forblir I oss, og den overstrømmer I oss daglig. Thank you for caring so much for us. Takk at du bryr deg så mye om oss. That you died for us. At du til og med døde for oss. And you did not only die, but you resurrected for us. Og ikke bare døde du for oss, men du stod opp for oss. And then you gave us, you have a plan for our lives. Og så har du en plan for våre liv. So we can live your life. So we can leve ditt liv. Speak to us this morning. Tal til oss denne morgenen. To every single person here. Til hver eneste person her inne. Let us hear you clearly. La oss klart høre din røst. This we pray in Jesus' name. Vi ber om dette I Jesu navn. And everyone say. Og alle sier. Amen. Amen. I want to speak to us briefly this morning about the movings of the Holy Spirit. Jeg har lyst til å tale til oss I dag om bevegelsen til den hellige ånd. The movings of the Holy Spirit. Bevegelsen som den hellige ånd gjør. We speak about him. Vi taler om han. He says, Holy Spirit changes life. Her står det jo at den hellige ånd han forvandler liv. I want my life to be more changed than it is today. Og jeg har lyst på at mitt liv skal bli mer forvandlet enn det I dag. And I'm sure you, it's probably the same for you. Og jeg regner med at det det samme med deg. And he is busy doing this every day. Og han jo opptatt med å gjøre det hele tiden hver dag. At least I know I need the Holy Spirit. I alle fall så vet jeg at jeg trenger den hellige ånd. Every day. Hver eneste dag. You can ask my wife. Du kan bare spørre kona mi så. So I know most people don't need it like I do. Så jeg sikker på at de fleste trenger det ikke så mye som meg da. But I can't do without him. Men jeg kan ikke klare meg uten han. He is faithful. Og han trofast. But I want us to read something before I go on this morning. Men la oss lese noe sammen før jeg fortsetter denne morgenen. It's in Mark 15, 16 to 21. Det fra Markus 15, vers 16 til 21. And that's where I want to take my foundation from. Og det der vi skal legge grunnlaget for denne delingen denne morgenen. The Bible says in Mark 15, 16 to 21. Markus 15, vers 16 til 21. It's the story about Jesus going to the cross. Det fortellingen om da Jesus endte opp på korset. What he suffered before he was crucified. Og alt det som han måtte gjennomlide før han ble korsfestet. The soldiers beat him. Soldatene slo han. They pulled his beard. Og de dro han I skjegget. The Bible says they slashed, they beat him so much in his back he was bleeding. Og det står at de pisket han så mye på ryggen at han blødde over hele ryggen. Now he could at any time say no to that. Og det var ikke et øyeblikk der han kunne si nei, dette vil jeg ikke. But he stayed. Men han ble der. He stayed. Han var der. Like I will use, like to use the word, hans topo. Hans topo. Sometimes we give up too soon. Det noen ganger vi gir oss for tidlig. When things are not going our way, we drop the towel. Når ikke ting går vår vei, så bare slipper vi håndklær, gir inn håndklær. But Jesus did not give up, even though he could. Men Jesus han gjorde ikke det, selv om han kunne. They beat him, they spat on him. De slo han så mye, og de spyttet på ham. Then they put a thorn of crowns on his head. Og så plasserte de en tornekrone på hodet hans. And they used a stick to hit the thorn of crown into his skull. Og de brukte en stokk til å slå denne tornekronen ned I hodet hans. And blood was gushing from his head. Og blod pumpet ut fra hans hode. Now, I have stepped on nail before. Jeg har gått på spiker før. It's not fun. Og det ikke noe gøy. Now, think about thorns. Tenk da på torner. And they hit it on your head. Som blir banket inn I hodet ditt. And yeah, I can see some of you like, ooh. Jeg tenker noen der bare føler, oh. That's what the Bible describes in Isaiah 53. Og det det som Bibelen beskriver I Isaiah 53. He was so beaten blue and black that you could not recognize his face. At han ble så skamslått at du kunne ikke gjenkjenne hans ansikt. And he did that just because of you and for me. Og det gjorde han altså på grunn av deg og meg. And he was led to, he was led to where he was going to be crucified. Og så ble han tatt med til der han skulle korsfestes. And so I'm going to read let me read verse 21. La meg lese vers 21. Then they compelled a certain man, his name is Simon, a Cyrenian, the father of Alexander and Rufus, as he was coming out of the country and passing by to bear the cross of Jesus. En mann som kom forbi, Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus, tvang de til å bære korset hans. Han kom ute fra marken.
Now, this brother's name is Simon. Så denne brorens navn er Simon. He lives in Cyrene. Og han bor I Kyrene. That's where Libya is today. Og det I dagens Libya. It's in Africa. Det I Afrika. Hello. Hi. It takes about 3 months. Og det tar omtrent 3 måneder. From Syria to Jerusalem. Fra Syria til Jerusalem. Remember that time there was no aeroplane, there was no car, there was no train. Du må huske på at den gangen var det ikke noe fly, det var ikke noe tog, det var ikke noe bil. They had to walk. Men du måtte gå. Maybe a donkey. Kanskje du satt på et esel. It could not have been a horse. Og det kunne jo ikke være en hest. Because horses are faster than donkeys. Fordi at hester, de går jo kjappere enn et esel. But he was not that rich to have a horse. Men han var ikke så rik at han kunne ha en hest. And he had 2 boys with him. Og så hadde han 2 gutter med seg. Have you been on a road trip with your children before? Har du noen gang vært ute på tur med guttene dine før? As soon as you are about to drive out of the house. Du vet at så snart du skal dra hjemmefra. Papa, are we there? Så spør guttene, pappa, vi fremme nå? And then he says, no, 3 more months. Og så må du si, nei, det 3 måneder til. And after 2 months, are we there now? Og etter 2 måneder så spør de igjen, vi ikke nå? No, 2 more months. Og du må si, nei, det enda 2 måneder. And then on the last day, they were looking at Jerusalem. Og den siste dagen så de Jerusalem. And he says, he wakes them up in very early in the morning. Og han vekker de opp tidlig om morgenen. He says, we are about to get into Jerusalem. Og han sier til guttene, nå vi snart I Jerusalem. We can see it far. Jeg kan se byen der borte. Today, we are getting to our destination. I dag kommer vi frem til målet vårt. And they were all excited. Yes, we are going to Jerusalem. Og de var så begeistret. Nå vi frem I Jerusalem. Now, this is a journey they started 3 months ago. Og denne reisen startet de for 3 måneder siden. And yesterday, Jesus started his problem. Og I går så begynte Jesus sine problemer. He's beating his you know, betrayal and all that. Det var dagen da han ble bedratt, da han ble slått og alt det der. One day before. En dag tidligere. Simon began 3 months before. Simon han hadde begynt denne reisen 3 måneder tidligere. And then he began to go into Jerusalem. Og så begynte han å bevege seg inn I Jerusalem. I'm talking about the movings of the Holy Spirit in your life. Og nå snakker vi om den hellige ånds bevegelse I ditt liv. And as Simon got close to Jerusalem. Når Simon kommer nærmere til Jerusalem. He saw a lot of people. Så han masse folk der. And saw Roman soldiers. Og han så masse soldater. With spears and you know it was chaotic. Og de hadde sverd og det var et kaotisk syn. And he's wondering what is and then there was a man who was soaked in blood with carrying a cross. Og han så en mann som var full av blod og som bar på et kors. Remember he doesn't know who Jesus was. Og han visste jo ikke hvem Jesus var. He wasn't living in that area. Han bodde jo ikke I det området. And when he got close. Og han kom nær. Where they were standing. Der som han sto. Suddenly This man fell down with a cross. Plutselig så går denne mannen med korset over ende. And the Roman soldiers. Og de romerske soldatene. He must have stood out for them to be able to pick him out. Han må ha på en måte markert seg der siden de så han. He didn't look like everybody there. Han så ikke ut som alle andre der. Why him? Hvorfor han? Do we believe that everything about Jesus' life was planned? Tror vi på det at alt som gjelder Jesu liv, det var planlagt? His birth was prophesied. Hans fødsel var profetert om. Where he will be born was prophesied. Hvor han skulle bli født, det var profetert om. The children that will be killed because they will look for him were prophesied. Og det at mange barn I området ble drept fordi at han skulle bli født, det var også profetert om. His resurrection was prophesied. How many days was prophesied? Hans oppstandelse var profetert om, og hvor mange dager det skulle ta. Everything about Jesus' life was ordained by God. Alt som gjelder Jesu liv, det var forhåndsbestemt av Gud. In fact, the Bible says, before the foundations of the earth, Jesus was slain. Bibelen sier faktisk at før verden ble grunnlagt, så ble Jesus utvalgt. I don't think his meeting with Simon was an accident. Jeg tror ikke at hans møte der med Simon var en tilfeldighet. And here was Simon. Og her var Simon. Trying to go into Jerusalem. Og han på vei inn I Jerusalem. And here were the Roman soldiers. Og her de romerske soldatene. Saying, you. Og de sier, du. Carry this cross. Bær det korset. If it was you and I. Hvis det hadde vært du eller jeg. Look, I'm sorry, I have jet lag. Så hadde vi sagt at jeg beklager, jeg så trøtt, for jeg har holdt på så lenge å bevege meg og gå og reise. I've been traveling for 3 months. Jeg har jet lag, jeg har reist 3 måneder nå. I haven't had a good shower. Og jeg har ikke dusjet skikkelig heller. We were trying to go and get some McDonald's in Jerusalem and then rest with my children. Så jeg har tenkt å ha med litt McDonald's-mat I Jerusalem, og så skal vi ut med guttene mine. And then when he felt the poke of the sword. Men han følte at det her sverdet stikker seg. And then he said, okay, yes, I'll carry the cross. Så sa han, okay, jeg skal gjøre det. Instead of going in. I stedet for å gå inn. He had to go back out. Så måtte han gå ut igjen fra Jerusalem. When the Holy Spirit is moving. Når den hellige ånd beveger seg. Many times he changes your direction. Så det mange ganger at han forandrer retningen din. Holy Spirit maybe knows the way. Det kan være den hellige ånd vet hvordan. Maybe he knows the way. Kanskje han kjenner til veien. Maybe he knows what kind of job you should have. Kanskje han vet hva du skal gjøre. Maybe he knows where you should live. Kanskje han vet hvor du skal bo. Is it maybe possible? Det mulig det, at han vet det? Here was Simon. Her var Simon.
He was sure. Og han ble sikker. Was going into Jerusalem. Sikker på at han skulle inn I Jerusalem. Never knowing. Han visste ingenting. He was going to meet destiny. At han skulle møte sin bestemmelse. That will change his direction. Som kom til å forandre helt retningen hans. Then they told him to carry the cross. Så sa de at du skal bære korset. Bloody cross. Det blodige korset. Jesus' blood was on that cross. For det var Jesu blod på det korset. Simon got the blood of Jesus before all of us. Og det betyr at Simon fikk del I Jesu blod før noen andre av oss. Wow. When he carried the cross, Jesus' blood was on it, the blood was on him. Tenk at han bar Jesus sitt kors, så var Jesu eget blod på hans kropp. Think about that. Tenk på det. Did we think that that was coincidence? Tror vi at det var en tilfeldighet? It changed his life forever. Det forandret livet hans for alltid. Now, I don't have time to go into all of what I would have loved to speak to you about this story. Og vi har ikke tid til å snakke om alt I denne historien som jeg gjerne skulle ha delt med dere. But this man, Men denne mannen, we saw him and his family later in Rome. Vi treffer han igjen, han og hans familie senere I Roma. They had moved to Jerusalem. Da hadde de flyttet til Jerusalem. And then they were in Rome. Og så var de I Roma. Italy. I Italia. They began to serve God. Og da begynte de å tjene Gud. I don't have time to go into that. Paul was greeting and says, greet Rufus, Rufus's mom and my mother. Fordi Paulus han skriver der at du må hilse til Rufus og hans mor. Because those two children must have seen what happened between their father and Jesus. Fordi at disse barna de må ha sett hva som skjedde mellom Jesus og faren deres. And maybe they got home and told the mother. Og kanskje de dro hjem og sa til mor. We met this man that changed everything, changed our direction. Vi har møtt denne mannen som forandrer alt I livet vårt og hele retningen på det vi gjør. Simon was coming from Africa. Simon kom fra Afrika. Thinking he's going to Europe. Han skulle til Europa, tenkte han. Thinking he's going for a better life. Han tenkte han skulle få et bedre liv I Europa. But does the Holy Spirit have another agenda for you? Men hvis den hellige ånd har en annen agenda for deg? Will we let him change our direction? Er vi villige til å la han forandre vår retning? The Bible says the Lord is looking to and fro, seeking whom? For Bibelen sier at han, Herren han ser frem og tilbake, og han leter etter hvem? I like to say this, seeking whom to bless. Og han har lyst til å si at han ser etter hvem han kan velsigne. Seeking whom to send. Og hvem han kan sende. I'm trusting the Lord that it is time for many of us to say yes to the seeking, to the callings, for the inner callings of the Holy Spirit. Og jeg tror at I dag det virkelig tida for at vi alle, for at mange av oss skal si ja til dette indre kallet fra Gud. Now, Simon may not like the Romans. Og det kan være at Simon ikke likte romerne. But he had to comply. Men han måtte gjøre det som han ble bedt om. Sometimes God will send you to places that you don't like them. Det hender noen ganger at Gud sender oss til steder vi ikke har lyst til å dra. But you are called to love people anyway. Men uansett hvor du så har du et kall til å elske mennesker. Love is higher than liking people. Fordi at kjærlighet mye mer enn å like folk. You like people because you can tolerate them. Du liker mennesker hvis du kan tolerere dem. But we have to love them, not tolerate them, but accept them. Men vi må ikke bare tolerere dem, vi må elske dem og akseptere dem. Last week I was looking through, why are we so different in colors? For uke så tenkte jeg gjennom dette her, hvorfor vi så forskjellige I hudfarge? Has anybody thought about that? Noen som har tenkt på det? Why am I so black? Hvorfor jeg så mørk? And you are so white. Hvorfor jeg så hvit? Someone else is so brown. Og noen så brune. And you're tall, you're short, you're all kinds of sizes. Og noen så høye, og noen så lave, det så mange forskjellige størrelser på oss. Some of us look into the mirror and you don't like what you see. Why? Noen ser seg I speil og de liker ikke det de ser. Hvorfor det? Look into that mirror. Du ser inn I den speilen. It doesn't matter the ring that has come around you. Og det spiller ingen rolle hva slags badering du har rundt magen. I love that person. You need to like yourself. Jeg liker deg. Jeg liker den personen. Du må like deg selv. No matter the color. Uansett farge. We made a joke that we who are a little overtanned with the sun, we want to be bright, and those who are bright want to be tanned. Vi har jo denne vitsen, og det ikke bare en vits, det faktisk veldig sant, at vi som blir litt sånn oversolt, vi liker å bli litt hvitere, og de som veldig hvite, de har lyst til å bli brune. Those who have long hair want short hair, those who have short hair want long hair. Og de som har langt hår, de vil gjerne kort hår, og det jo enkelt å gjøre, og de som har kort hår, vil gjerne langt hår. It's interesting to see how we want each other. Det veldig interessant å se hvordan vi har lyst til å være som den andre. But we have not learned to accept each other. Men vi har ikke lært det med å akseptere. And this is what the Lord is saying. Og det Herren sier. We've got to see beyond how we look. Vi må se forbi hvordan vi ser ut. And look deep into our heart. Og vi må se dypt inn I hjertet. For in heaven. Fordi at I himmelen. Oh. I've been privileged to see heaven a couple of times. Jeg har vært så privilegert å få se inn I himmelen et par ganger. I'm not afraid to say that. Og jeg ikke noe redd for å si det til dere.
If they think I'm cuckoo, I've been cuckoo for a long time. Och hvis de tänker att jag är cuckoo, så har jag varit cuckoo väldigt länge då. It's too late to be normal. Och det är helt för sent för mig att vara normal. I cannot be normal. Jag kan inte vara normal. Too late. Jag är allt för sent. I have had too many coincidences in my life. Allt för många händelser I livet mitt. Somebody says, Joseph, it's coincidence. Och någon säger till mig, Joseph, det här är bara tillfälligheter. And I'm going to share some with you this morning. Och nu ska jag dela några av de tillfälligheterna med er nu denna morgonen. How, if we allow the Holy Spirit, how he can lead you to places that has been closed. Hvordan den hellige ånd kan lede oss til steder som har vært helt stengt for oss hvis vi lar han få lov. And it will open to you because you are being led by him. Og det vil åpne seg for deg fordi du blir ledet av den hellige ånd. Brothers and sisters. Brødre og søstre. Fathers and mothers. Fedre og mødre. I'm sorry. No, it's me. You know, I used to think heaven will be only Africans. Jeg tenkte jo før det at I himmelen ble det bare afrikanere. You know, because I love everything to be active, dance. You know, heaven will be very active. Og det fordi at jeg elsker jo alt som veldig sånn levende og dansende. Only Africans. Nei, det vi afrikanere, vi jo sånn. Ikke sant? Ikke sant? And then I came to Norway and saw that there were Christians in Norway. Og så kom jeg til Norge og fant ut at det var kristne her også. You mean there are Christians? You mean we will have Norwegians in heaven too? Wow! Og så tenkte jeg, oi, skal det bli kristne nordmenn I himmelen også? Wow. Is it possible that in heaven there will be a group of, you know, we'll have all the Norwegians in one area and then all the Africans in one area and all the Indians in one area? Er det tenkbart at det skal bli sånn I himmelen at vi har egen avdeling og får nordmenn der, og så har vi afrikanere der og indre der? How many of you like that? Hvor mange har lyst på det? We are going to be a tapestry of God's love. Vi kommer til å bli som et mønster av Guds kjærlighet. We are going to be so multicolored. Vi skal være så multifargede. That what we say in my church, we are color rich. At vi sier som I vår menighet at vi fargerike. Not color blind. Ikke fargeblinde. I'm not going to pretend. Amen. Let's clap unto the Lord for that. La oss gi Herren et. I'm not going to pretend that I don't see what you are. Jeg skal ikke forestille liksom at jeg ikke ser hvordan du But I'm going to love what you are. Men jeg skal elske deg som du Because my father and your father made you that way. Fordi din far og min far lager deg sånn som du If I can love you no matter what. Og hvis jeg kan elske deg uansett hvordan du Let me say this here. La meg si dette til dere her. One of the hardest thing for an African, for me as an African, is to love a European or a Westerner. Skal jeg fortelle deg en hemmelighet? Noe av det vanskeligste for meg som en afrikaner, det faktisk å elske hvite europæere. Many, many years ago, this was a problem, and it's still a problem for many Africans. Og det har vært et problem for meg for mange år siden, og det fortsatt et problem for mange afrikanere. Because of history. På grunn av historien. It's difficult sometimes to let go. Det noen ganger veldig vanskelig å gi slipp på det som har skjedd. And that is the reason why we need the Holy Spirit to change our thinking. Og det derfor vi trenger den hellige ånd til å forandre vår tenkning. God is not a God of disunity. Fordi at Gud, han ikke en uenighetens og uenighetens Gud. He's a God of order and love and justice. Men han en Gud av orden og rettferdighet. And so when God says, Joseph, go, let me share this with you. La meg dele dette med dere. About the Holy Spirit, how he leads and talks. Om den hellige ånd, hvordan han leder og snakker. How he's led me. Hvordan han leder meg. Because he leads us all differently. Fordi han leder oss jo alle forskjellig. While I was in the university, Da jeg var på universitet, my dad was an engineer, og min far var ingeniør, and so he wanted me to be an engineer too. Og han ville at jeg også skulle bli ingeniør. And so I was registered into an engineering school, university. Så jeg ble sendt til en ingeniørskole. And before then, I had known that there is more in my heart than work with inanimate things. Men før det så hadde jeg visst I livet mitt at det mye andre ting jeg skal gjøre enn det å jobbe med ingeniørarbeid. If you want to punish me, put me in an office. Hvis du skal straffe meg, så sett meg på et kontor. With papers. Med papir. It's prison for me. Det ikke noe greit for meg, altså. But put me with people. Men sett meg sammen med mennesker. Oh, I come alive. Da blir jeg levende. And it's the same. Amen. Ja, det det samme. And it's the same with every single one of us. Sånn samme måten det med alle sammen oss. So I kept praying and said, Lord, what do you want for me? Så jeg bare fortsatte med å be, Herre, hva du vil med meg? And one night in the school. En kveld på skolen. I was in a classroom. Så var jeg I klasserommet. In a dream in the night. Og det var I drømmen min om natten at det skjedde. And there was a man standing in front of the class. Og det var en mann som stod der framfor klassen. And he began to write. Og han begynte å skrive. T-R-I-C-O-M-A. T-R-I-C-O-M-A. Trichoma. Trichoma. What is this? Hva betyr det? And then he looked back.
Och så såg han bak. And looked at me and then I woke up. Och han såg på mig och då vaknade jag drömmen. I'm thinking, what is this? Och jag tänkte, vad är det här? Two dagar senare. I met one of the youth in church. Så mötte jag en ungdom i kyrka. And he says, PJ, Pastor Joseph, PJ. Och han säger, PJ, Pastor Joseph. You won't believe where I have been. Du aner inte var jag har varit. I said, where have you been? Var har du varit, sa jag. I'm just coming from trichoma. Jag kommer just från trichoma. I said, wait, what? Ah, what? Vad sa du? Is it a place? Är det ett sted? It's a Bible school. Det är en bibelskola. Here was I in the university. Här var jag på universitetet. Studying what I really don't want to study. Och håll på med att studera det jag inte hade lust att studera det. But I had said, Lord, wherever you lead me, I will go. Men jag hade sagt till Herren, var än du leder mig så ska jag gå dit. I want your will. Jag vill ha din vilja. No matter what. Uansett. And then I have a dream. Och så har jag en dröm. With a name of an existing place. Och så kommer det där i den drömmen ett namn av ett existerande sted. That I have never heard before. Som jag aldrig har hört om. Far away from where I live. Långt under där jag bodde. And 2 days later. 2 dagar efter. Comes someone who had just been where I saw in my så dream. Så kommer alltså någon till mig som nettopp har varit där som jag såg namnet från i drömmen. Coincidence? Är det tillfällighet? Nah. Nej. And I ended up in that school. Och jag endade upp på den skolan. My parents were not very happy. Och mina föräldrar var inte speciellt glada. They wanted to be an engineer. För de ville jag skulle bli ingenjör. And now you're going to be a poor pastor. Pastors are poor in Africa, you know. Och de ville jag skulle vara en fattig pastor för att i Afrika så är pastorerna väldigt fattiga, vet du. In those days. I de dagarna i alla fall. Be an engineer, be rich. Var ingenjör och få pengar och bli rik. I said, but this is what God is putting in my heart. Ja, men detta var det Gud la i mitt hjärta. Today they are very glad I follow God's will. I dag är mina föräldrar väldigt glada för att jag följde Guds vilja. Very glad. Väldigt glad för det. Parents. Det är föräldrar. I beg you. Och ja, dere föräldrar. Seek the face of the Lord for your children. Jag bönfaller dere om att söka Herrens ansikt för viljen med barnen deras. Maybe God has a different plan for them than you do. Det kan vara Gud har en annan plan för dem än det du har. Just a thought. Just a thought. And just a thought. Och bara en tanke. Bara en tanke. Halleluja. Det är gott du kan norsk. Halleluja. Halleluja. Bara en tanke. And then I began to see pictures and dreams. Så började jag se drömmar och bilder. What is happening this morning? Det som sker denna morgonen. I had seen it in 1994. Det så jag faktiskt i 1994 det som sker akkurat nu här. This is a fulfillment of one of the visions and dreams God had shown me. Det som sker akkurat denne morgen en fullførelse av noe Gud viste meg en visjon i 1994. It's the reason why I said I felt peace and I'm happy. Og det grunnen til at jeg sier at jeg kjenner både fred og veldig glad. I'm at home. For jeg hjemme. For he said I'm going to give you another family that was not and will be your family. For han sa nemlig det at du skal få en familie som ikke du har hatt fra før, og som skal være din familie. Now, I'm sorry I didn't have time to say anything about me, where I'm coming from and all that. Beklager at jeg ikke har noe mye tid til å si om meg selv, hvor jeg kommer fra og alt om min situasjon. So feel free to ask me later. Så du kan bare spørre meg senere. But I had to move from California to Norway. Men jeg måtte altså dra fra California til Norge. Not a move for an African. Og det ikke noen bevegelse for en afrikaner. Not from the sun city to the cold city. Du reiser ikke fra en solrik by til en kald by. We all run from cold to warm. Tvertom så pleier vi alle å løpe fra. But I knew God was saying come to Norway. Der det er varmt, men jeg visste at Gud hadde kalt meg til Norge. And that was just one way. I can't even tell you how we ended up here. Og det var bare en bit av dette her. Jeg kan ikke engang fortelle deg hvordan vi endte opp her. God has a plan, a specific divine plan for this land. Men Gud han har en helt spesifikk og guddommelig plan for dette landet. You have been hearing this again and again and again. Det har du hørt mange ganger igjen og igjen. God is sending people to this place. Fordi Gud sender mennesker til dette landet. I'm praying with the depth of my heart. Og jeg ber fra dyp av mitt hjerte. That every single Norwegian. At hver eneste nordmann. Will stay still and say, Lord. Vil en dag si, Herre. I'm ready. Jeg klar. Use me. Bruk meg. For why you want Norway to be what it should be today. For at det skal bli det Norge som du vil at det skal være i dag. Now, I'm coming from a small city in Africa. Jeg kommer fra en liten by i Afrika. Of only 6 million people. Bare 6 millioner mennesker. Maybe a little bit more population than Norway. Det kanskje litt flere folk der enn i Norge. We have another city that's over 30 million people. Vi har en by der nede med ca. 30 millioner mennesker, litt mer enn det. Lagos. Det Lagos. But God brought us here. Men Gud har tatt oss hit. He says you're going to be part of the revival in this land. Och han har sagt till mig du ska vara en del av väckelsen i delarna Norge. Oh, it's exciting. Och det är så begeistrande och fantastiskt. I came from a church of over 5,000 people. Jag kom från en menighet med över 5,000 människor. God took me away from that church to a church of 15 people. Och så tog Gud mig hit och här fick jag en menighet med 15 stycken.
Many times we think God's promotion should be higher and higher and higher. Mange ganger så tenker vi at Guds forfremmelse oss, det skal være liksom høyere og høyere og høyere. Sometimes God's promotion reduces what looks like more. Men noen ganger sånn at Guds forfremmelse den handler om å bli redusert til mindre fra det du hadde fra før. It looks reduced. Det ser ut som reduksjon. But that reduction is more than the increase you had before. Og den reduksjonen faktisk mer enn den forøkningen du hadde tidligere. Look, it is mercy. Men det nåde, det barmhjertighet. When God takes some things away from you so you can seek his face. Når Gud tar noe vekk fra deg sånn at du kan søke hans ansikt. It is God's mercy. Det Guds barmhjertighet. And never to take it for granted. Og skal aldri ta det for gitt. Are you here this morning? Du her denne morgenen? The Holy Spirit is saying to me this morning. Den Hellige Ånd sier til meg akkurat nå denne morgenen. There are several of people here and I've been struggling with it. Det mange mennesker her. Jeg har stridt med akkurat dette her, men det mange mennesker her. You are here. Du her. You are struggling with the will of God. Listen to me. Og du strever med dette med Guds vilje. Nå må du høre litt på meg. There's one thing I know beyond all shadow of doubt. Det noe som jeg vet utover enhver tvil. His voice. Hans stemme. He speaks. Han taler. I don't say I can't miss him. Jeg sier ikke at jeg kan gå glipp av noe. But I'm saying he speaks. Men jeg sier at Gud taler. And when he speaks. Og når han taler. It is clear. Så det klart. Are you ready this morning? Du klar denne morgenen? The Lord is saying to many of you here. Herren sier denne morgenen til mange av dere som her. How long will you try your way? Hvor lenge skal du holde på med din egen modell, ditt eget, din egen vei? How long will you try your way? Hvor lenge skal du holde på å gjøre det på din måte? And there are a lot of marriages here. Og det mange ekteskap her. I won't go into details. I won't even go there. Du skal ikke gå inn på det nå og ikke i detaljer. Some of the struggles you are having. Men noen av de problemene du har. Is because of stubbornness of heart. Det fordi at hjertet ditt sta. Ah, okay, that's the other thing. I try to speak straight. Jeg prøvde å si det rett ut. It's out of love. Og det gjør det i kjærlighet. God is seeking his children to be open and let him do what he wants to do in us. Gud søker i dag sine barn til å åpne sitt hjerte og gjøre det han vil gjennom oss. And he wants to so much begin with you. Og han vil så veldig gjerne begynne med akkurat deg. Marriage. Og med ekteskap. A lot of issues going on right now and you're here. Mange ting som foregår akkurat nå og du sitter her. But the Lord wants to set things right for you. Men Herren vil gjøre ting rett for deg. The other one is the struggle of letting God you're afraid of God's will. Og det andre punktet det det at du redd rett og slett for å la Gud få lov å gjøre sin vilje. And this is not just here. This is in a lot of places in this land. Og det gjelder jo ikke bare her, men det mange steder i dette landet. You are afraid of God's will. Du rett og slett redd for Guds vilje. I don't want anything if it's not God's will. Jeg vil ikke ha noen ting i livet mitt hvis ikke det Guds vilje. Oh, his will is beautiful. Og hans vilje så vakker. January last year, I was on my way to India. I januar i fjor så var jeg på vei til India. We on the 31st in we used to have this all night prayer in the night. Og vi pleide der å ha en sånn full natt med bønn der. Yeah, we start at 10 all through till 2-3 sometimes. Vi begynte 10 på kvelden og holdt på til 2-3 om morgenen. Just praying in the night. Bare bar om natta. Excited. Ja, veldig herlig. And then I also traveled to India in the morning. Og så reiste jeg også til India på morgenen. Tired like a donkey. Og jeg var trøtt som et esel. And go to the airport. Kom på flyplassen. I mean, if you know that the airport sometimes the queue is so long, we are like, oh. Og du vet, hvis du har vært der, så kjenner du til lengden på køen. Back was aching. I wish I could lay down and sleep. Ryggen min hadde vondt, og jeg hadde bare lyst til å legge meg ned og sove. Then got into the plane, and as where I sat down, that was where I was till we landed in Qatar. Og det som jeg hadde satt meg inn på flyet, det var der jeg ble sittende helt til vi landet i Qatar. Slept off. Og jeg sov. And I woke up even more tired. Og jeg våkna opp og bare enda mer trøtt. And had to sit for 4 hours waiting for the connecting flight. Og så måtte jeg sitte 4 timer og vente på neste fly. Listen to this, bro. Hør. The Holy Spirit is not he is not ignorant of your situation. Den Hellige Ånd ikke uinteressert og bryr seg om din situasjon. Many times he's waiting for you to give him room to come. Men mange ganger så venter han på at du skal gi han rom til å komme inn. He's waiting for us to remove our hands from the control. Han vil at vi skal ta hendene våre vekk fra kontrollen. So he can lead and guide us as he will. Så han kan lede oss og veilede oss sånn som han vil. Not as we will. Ikke sånn som vi vil. And so as I stood there when they were calling for us to check in. Og da de ropte på oss for innsjekk. As we came to the check-in counter. Og vi kom til innsjekks Yeah. In check-in. The lady there looked up and said, Mr. Kinyele. Så denne dame opp og sa navnet mitt. Is it okay if we upgrade you to first class? Det okay at vi oppgraderer deg til første klasse?
I was initially bent over like this, tired. Og jeg sto jo egentlig framover lutet sånn. When I heard first class. Da jeg hørte første klasse. It was an inner, I don't know where the strength came from. I just felt, it's okay. Så var det akkurat som jeg fikk en indre styrke og rettet meg opp og sa, ja, det helt I orden. I can manage that. Jeg skal håndtere det. And I got into the plane. Og så kom jeg inn på flyet. And where I was going to sit, I saw a button there. It looks like massage. Og da jeg kom inn, så fikk jeg se et knapp der ved den stolen min, og det så ut som massage. As I sat down, I pressed the button. Og så satte jeg meg ned, og så trykket jeg på den knappen. And I felt good, good, good. Oh, og så kjente jeg på den. Oh, halleluja, det var deg. Lifted my leg up and I laid down. Og jeg la opp beina mine og strekket meg bakover. When I checked the upgrade. Og da jeg så på den oppgraderingen. The price was more expensive than the ticket I bought. Så var jo den oppgraderingen alene mer dyr enn hele min billett. And he gave me a bed in a plane. Og han ga meg faktisk en seng på flyet. A bed I was thinking of, I did not even pray for. Den sengen som jeg ikke engang ville be om, men jeg tenkte på den da. I wished I could lay my back. For jeg ønsket jo at jeg kunne legge meg tilbake. And your God and my God gave me a place to lay my back, not only on the ground, but in the flight as I flew. Og din Gud og min Gud, han ga meg en seng som jeg kunne legge Let's meg på. Give him bare, a big hand of applause. Ikke bare ned på bakken, men mens vi fløy. Does he know your needs? Kjenner han til dine behov? Yes. Ja, han gjør det. Does he care about your children? Bryr han seg om barna dine? Yes. Ja. Does he care about your marriage? Bryr han seg om ekteskapet ditt? Yes. Ja. Why does it look as if nothing is happening? Hvorfor ser det da ut som at ingenting skjer? Aha. Ah. That's where the problem is. Det der problemet er. We prefer human help. Fordi vi foretrekker menneskelig hjelp. We put humans' help. Vi plasserer menneskers innsats høyere enn Gud. This morning, my simple prayer is this. Og denne morgenen så min enkle bønn dette. That you will be, you and I will be able at du og jeg skal være I stand til to release the control to the Holy Spirit. Og bare gi fra oss kontrollen til den Hellige Ånd. I need a chair. I want to show you something. Jeg skal vise deg noe. Jeg trenger bare en stol. Can I have someone, please? Kan noen komme opp, en person komme opp og hjelpe meg litt? I love visual... Jeg liker å bruke visuelle og illustrasjoner. Visuelle. Can I have someone? Anyone? Yes, please come. Yep. You see, this chair will be like the... Whoever sits on the chair is in control. You maybe have seen this before. Så kanskje har dere sett dette her før, men nå skal vi ha en liten sånn illustrasjon. Det den som sitter på stolen, det den som har kontrollen. No, don't go yet. this is me in control of my life. Og det her nå, jeg I kontroll av alle ting. I want to buy a car, I buy it. Hvis jeg vil kjøpe en bil, så kjøper jeg en bil. I want to buy a house, I buy it. Og hvis jeg vil kjøpe et hus, så kjøper jeg et hus. I want to marry, I marry. Hvis jeg vil gifte meg, så gifter jeg meg. I take the control. Jeg tar bare kontroll. I do everything I want. Jeg gjør alt jeg har lyst til. And then I came to Jesus. Og så kom jeg til Jesus. And I said, you are my Lord and Savior. Og så sier jeg, du min Herre og Frelser. Take control of my life. Ta kontroll av livet mitt. That's what we all say, ikke sant? Og det det vi alle sier, ikke sant? We want the Lord to have control of our lives. Vi vil at Herren skal kontrollere livet vårt. And this seat is the control. Og dette setet, stolen som vi sitter på, det kontrollen. I surrender my life to you. Så da må vi reise oss opp og si, Jesus, jeg overgir mitt liv til deg. Jeg vil gi deg alt. Jeg vil gi deg alt. Du skal råde. Kjære Jesus. Ikke sant? Men. And then Jesus is in control. Og da blir det Jesus som har kontrollen. And then I'm with him. Og så jeg med ham. And then suddenly I saw. Og plutselig så jeg. A new car. En ny bil. And then, oh, new car. I'm going to buy a new car. Ny bil. Jeg skal kjøpe en ny bil. And Jesus is saying. Og Jesus sier. Hello. Hallo. I thought you said I was in control. Yes, Lord, I love you. I love that car. Jeg trodde du sa at det var med som var I kontroll. Og sa, ja, jeg elsker det. Herre, men jeg elsker den bilen. And then, yes, oh, such a good car. I'm going to have it. Og det sånn en bra bil. I was struggling with the Holy Spirit. Og så kjemper jeg med Gud og med den Hellige Ånd. And then Jesus says. Og så sier Jesus. Do you want to give me or not? Vil du gi meg kontrollen eller ikke? And then I said. Og så sier jeg. You said. Du sa. I don't know. Jeg vet ikke. That's where many of us are today. Det der mange av oss I dag. We say he's the Lord. Vi sier han Herre. But he's not in charge of everything. Men han har ikke kontroll på alle ting. He's in charge of only what we let him have.
Han har bare kontroll på og makt over det som vi gir han makt over. Jesus can bless the socks of your feet. Jesus kan velsigne de sokkene du har på beina dine. He can so provide for you. Han kan forsørge deg så mye. You will have no need. At du ikke har noen behov. I know we live in a land where things are easy. Jeg vet jo at vi bor i et land der ting veldig enkelt. Things are possible. Og ting mulig. We don't need God many things. Det veldig mange ting vi ikke trenger Gud for. But is it possible for us to find space for God? Men det likevel mulig for oss å finne rom for Gud? I'm not how I am because I'm African. Jeg ikke det jeg fordi jeg afrikaner. You are not who you are because you are Norwegian. Og du ikke det du fordi du norsk. It's a choice. Det et valg. You made a choice to be how you are. Gjorde du et valg for å være den du I made a choice to be how I am. Jeg gjorde et valg for å være den jeg Every single one of us here tonight. Alle sammen som her I dag. We are making choices vi every day. Vi tar valg hver dag. Everybody here knows it is good to read the Bible. Alle her inne vet at det bra å lese Bibelen. Not everybody is making the choice Men to read it. Ikke alle tar valget om å gjøre det. Everybody knows it's important to pray. Alle vet at det viktig å be. Every day. Hver dag. But we are not making the choices. We are not prioritizing that. Men vi gjør ikke det valget å be, og vi prioriterer det ikke. If we are going to see the revival in our land, Norway, Hvis vi skal se virkelig vekkelse I landet vårt Norge, we have to begin to prioritize him. Så må vi begynne å prioritere ham. Over our comfort. Mer enn vår egen komfort. Amen, amen, amen. We have to. Vi må være. God is more interested in you fulfilling his fulfilling destiny than your comfort. Gud mye mer interessert I at du skal fullføre den hensikten han har med deg enn at du skal ha det komfortabelt. But we look after comfort. Men vi leter hele tiden etter å ha det fint og komfortabelt. And it's okay to be comfortable. Og det jo ikke det at det galt til seg selv å være komfortabel. He said, I'm taking you to a land flowing with milk and honey. For det står om at han tar oss med til et land som flyter av melk og honning. That's comfortable. Og det jo komfortabelt. But then he said, do not forget me when you get there. Men så sa han også, glem ikke Herren din Gud når du kommer dit. Norway was not rich before. Norge var jo ikke rik alltid. We know history. Vi kjenner historien. We were also asylum seekers before somewhere in the world. Vi har også en gang vært asylsøkere I verden, en gang I historien. God changed. He gave us milk and honey in this land. Men Gud forandrer situasjonen og ga oss melk og honning I dette landet. And he says, but don't forget me. Men han sier, ikke glem Herren din Gud. And I'm speaking to the land this morning. Og jeg taler denne morgenen til landet her. Don't forget the Lord. Ikke glem Herren. Do not be afraid to stand for what you believe. Ikke vær redd for å reise deg og stå for det du tror på. I'm so blessed. I'm so glad for Oase. Jeg så glad for Oase. When I see so many people Når jeg here, ser så mange mennesker her, standing for the Lord, som står inn for Herren, we are too many to change Norway. Vi mange nok og for mange nesten til å forandre Norge. Too many. Vi for mange. There was only one Paul. Det var bare en Paulus. For the whole of Asia and all those areas. One Paul, one person. En Paulus for hele Asia og dette store området. And they were saying, he that turns the world upside down has come here. Og da sa de at denne mannen som snur hele verden opp ned, kommet hit. I don't want to be in the crowd. Jeg vil ikke være bare en liten person I en stor mengde. I don't even want to talk about Janteloven. There's no Janteloven in Norway anymore. Jeg vil ikke snakke noe mer om Janteloven. Det ikke noe Janteloven I Norge nå. So it's not a problem. Så det ikke et problem lenger. It's now your choice. Det nå ditt valg det handler om. Will we choose to stand? Vil vi velge å stå? Listen to me. Hør på meg. Not everybody will like you. Alle kommer ikke til å like deg. It's not important. Og det ikke viktig. Do you like you? Men spørsmålet liker du deg? That's the main problem. Det det store problemet. If you like you, hvis du liker deg, it doesn't matter what he thinks about you. Det spiller ingen rolle hva andre tenker om deg. What he thinks about you is his problem. Det som han eller hun tenker om deg, det deres problem. Or what you think about you is your problem. Men det du tenker om deg, det ditt problem. And what does God say about you and me? Og hva sier Gud om deg og meg? He says you are a royal priesthood, han sier, a holy nation. Du et kongelig presteskap og en hellig nasjon. A chosen people. Du et utvalgt folk. Rise up and take our place. Så reis deg opp og ta din plass. So I'm saying to you and to me today. Så jeg sier til oss I dag. The Holy Spirit moves. Den hellige ånd, han rører på seg. By the grace of God, I have seen.
Med Guds nåde så har jeg sett. There are things I don't know how much I can say here. Ting som jeg ikke nesten vet om jeg kan si til deg. There are some miracles that we have seen. If you say it in public, people think you are cuckoo. Det sånne mirakler vi har sett at hvis du sier det offentlig, så tror folk at du gal. We are talking about God. Vi snakker om Gud. We can't put him in a box. Vi kan ikke plassere han inn I en boks. The Bible says in the beginning God created. Det står I Bibelen at I begynnelsen skapte Gud. God did not begin in the beginning. Han begynte ikke med begynnelsen. God began the beginning. Han startet begynnelsen. The beginning began in him. Begynnelsen var I han, og begynnelsen There was a God before there was a beginning. Det var Gud før det var begynnelse. So let's stop putting God in a box. Så la oss ikke plassere Gud inn I en boks. He is bigger than the beginning. Han større enn begynnelsen. So he can do anything. Så han kan gjøre alt. As we heard yesterday. Som vi hørte I går. He says revival is messy. Han sier at vekkelse rotete. You heard it yesterday, right? Hørte du det I går? We want revival. Vi vil ha vekkelse. But we want to have control. Men vi vil ha kontroll og ryddighet. They don't work together. Og det fungerer bare ikke sammen. We have to be willing to accept each other. Vi må være villige til å akseptere hverandre. Like I said to the team this morning. Som jeg sa til teamet mitt denne morgenen. Those of us from the south. De av oss som fra sør. Africa and all those parts. Afrika og alle de andre. That we like it loud and clear. Vi liker det høylytt og vi liker å bevege oss. We think when the Westerners don't move. Og vi tenker at når de vestlige ikke vil bevege på seg. We think you are not in the spirit. Så tenker vi at de ikke åndelige. You see, why are they so still? Og vi lurer på hvorfor de så stille? They should move their bodies. Skulle jo bevege på bein og armer. And the white here or the Westerner here look at the Africans. Og de hvite her, de ser på oss afrikanere. Why are they jumping so much? Hvorfor holder de på å bevege seg så mye? They should take it quiet. Ta det rolig, ta det rolig. Forgetting. Og så glemmer vi that we are made differently. At vi skapt forskjellig. Can we accept each other as we are? Kan vi akseptere hverandre sånn som vi And say this is how they are. Jeg sier, ja, det sånn de That's a good place to clap onto the Og Lord. Og det et godt sted å klappe for Herren. So I can bring what I have. Så jeg kan ta med det jeg har. And receive what you have. Og jeg kan ta imot det du har. With fantastic. What is the word I'm looking for? Woo! Heaven on earth. Det fantastisk himmel på jord. We are richer together. Vi rikere sammen. We can take this land and our world together. Vi kan forandre dette landet og verden sammen. There are things I can do, maybe you will not want to do. Det ting som jeg kan gjøre som kanskje ikke du har lyst til å gjøre. There are things you can do, I may not want to do it. Og det noe du kan gjøre som ikke jeg vil gjøre det helt together, Men når vi sammen, we will do both. Så skal vi gjøre begge deler. Halleluja! Halleluja! And it is the Holy Spirit working in us. Og det den Hellige Ånd som virker I oss. As I begin to round up this morning, da jeg begynte denne morgenen, I hope you are not tired yet. Jeg håper ikke at du trøtt ennå. Can I have 5 minutes more? Får jeg 5 minutter til? Anybody want to give me 5? Det noen som vil gi meg 5 minutter til? 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Wow, you are so generous. Åh, dere så generøse. Lord, we thank you for your faithfulness. Herre, vi takker deg for din trofasthet. Can you sense him in your heart right now? Kan du kjenne noe I hjertet ditt? He loves us so much. At han elsker oss så mye. He wants this land to continue to be his. Og han vil at dette landet skal være hans land fortsatt. Let's stop saying Norway is not a Christian land. La oss slutte med det og si at Norge ikke lenger et kristent land. Norway belongs to Jesus. For Norge tilhører Jesus Kristus. It's in the kingdom of God. Det en del av Guds kongerike. God will use you. Gud vil bruke deg. God will use me. Han vil bruke meg. In this land. I dette landet. In this time. På denne tiden. I want us to pray. Jeg vil vi skal be. Where you are right now. Der som du sitter akkurat nå. It may be a single word. Det kan være bare et enkelt eneste ord. I just heard somebody on this side saying, Lord help. Jeg hørte bare noen her borte som sa, Herre hjelp. It's okay. Og det helt greit. Ask him for help. Spør han om hjelp. Help me to fulfill your purpose for my life. Hjelp meg til å fullbyrde din plan for mitt liv. Help me to be at my post. Hjelp meg til å være på min post. So I can, if you call me to be a watchman on the wall, so I can be there. Så hvis du vil jeg skal være en vokter på murene, så kan jeg være akkurat det. Kommer over meg ved din ånd.
For some people here tonight. Det här är situationen för några människor idag. I know we've had like a 1 week of being together. Jag vet att vi har varit samman i snart en vecka. But you still don't have the breakthrough in your heart yet. Men likväl har du ännu inte fått ett genombrott i ditt hjärta. There's an opportunity for you this morning. Men denna morgon är det en möjlighet för dig. I want to sense you, Holy Spirit. Jag vill att du ska känna den Helige Ande. I want to sense you in my heart. Jag vill känna dig i mitt hjärta. I want a touch from you. Jag vill ha en beröring av dig. There's an opportunity this morning. Och det är en möjlighet denna morgon. He does touch people. För han berör ju verkligen människor. He changed the life of Simon the Cyrene. Han förvandlar livet till Simon från Kyrene. He changed Simon Peter. Han förvandlar Simon Peter. From Simon the coward to Simon the apostle who preached one day and 3,000 got saved. Från fejgingen Simon till aposteln Peter som prekte en dag och 3,000 människor blev frälst. The difference is the Holy Spirit. Forskjellen är den helige ånd. If you He's nudging your heart this morning. Han bankar på hjärtat ditt denna morgon. It doesn't matter if you've been a pastor. Det spelar ingen roll om du är pastor. You're retired. Eller om du är pensionerad. Or you're a church member. Eller bara du är ett kyrkemedlem. We need him every day. Var dag kan du möta han. The Bible says in Nehemiah 8:10. I Nehemiah 8:10 så står det. Your mercy is new every morning. Din nåde är ny var morgon. Every morning it's new. Var morgon är den ny. Can we ask him for a fresh touch this morning? Kan vi be han om en frisk beröring denna morgonen? If you need that this morning. Hvis du trenger det denna morgonen. I'm not going to just ask you to stand or do anything. If you need that, just feel free, you can come forward. I think the people to pray for you will be here. Just feel free, come forward here. Du kan være helt fri hvis du har lyst til å reise deg eller har lyst til å komme fram her, så er det mennesker som vil be for deg, så bare vær fri og gjør det du kjenner. You're saying, I'm tired of a dry heart. Og du sier kanskje det at jeg trøtt av å ha et tørt hjerte. I need to be released. Jeg må bli forløst. I want breakthrough. Jeg vil ha et gjennombrud.